Ja, jeg gikk jo rett på og spurte om du har noen klienter, eller så sa jeg, hva faen skal man kalle det da? Og så sa du, nei, det... Jeg kaller det for elever. Elever, ja. Ja, og det fordi at nå har jeg en skole, og jeg driver med undervisning. Og det er jo fordi at terapi er tungt, langvarig, ubehagelig, jævlig dyrt og lite effektivt. Altså, jeg ganske glad. Jeg får jo av og til på pokeren, for jeg setter egentlig på spissen, ja. Men det blir jo ikke noe moro ellers. Der det står så best. Nei, du ikke syk, du har bare vondt. Og det derfor at terapi har som utgangspunkt, jeg vet det, det jo mange folk som uenige med dette, men sånn som jeg ser det, så er terapi, det på en måte, det en trukket en linje fra den, det som kan kalles for somatisk medisin, for at vi lever jo i en dualistisk kultur som deler opp mennesket i det kroppslige og det sjellige, ikke sant? Og det trukket en linje, en av de få forbindelsespunktene som er at man har sagt at man kan også bli syk på sinnet. Ikke sant? Ikke bare kroppen. Og når det gjelder kroppen, så er det ganske opplagt at når vi er syke, så er det fordi at det noe galt mange ganger. Det er ikke så dum, det er ikke så dum slutning på en måte. For eksempel hvis du har brukt beinet, så er det er jo syk. Ja. Da må vi inn med noen tiltak. Men når du har vondt i sjelen, så er det jo veldig sjelden fordi det noe galt. Det fordi at du et menneske. Det fordi at det å leve som menneske, det gjør mange ganger veldig vondt da. Vondt i sjelen, mener du da? Da det vondtene overalt på innsiden? Ja, ikke sant? Det å være, kan du si det sånn, det å være lei seg, eller redd, eller usikker, eller skamfull, eller skyldig, eller ensom. Ja. Alle de tingene, ingen av de tingene er jo sykelig. Nei. Men vi sykeliggjør det i det moderne samfunnet, eller? Jo, noe så tydelig grader. Noe så tydelig grader. Norge ligger jo nesten i verdenstoppen når det gjelder medisinering av barn, ikke sant? Det er skammelig, altså. Det er bare fornavnet. Det er jo bare tåpelig og skammelig. Og det er jo, kommer jo fra det synet på virkeligheten som er en medikalisering av mennesket. Da. Så det, synes jeg, det er all mulig grunn til å stå opp mot det, og det er derfor jeg, da jeg passerte 70 år, så sluttet jeg å være terapeut. Jeg tror jeg har vært i 45 år. Og så tenkte jeg, jeg hadde jo i mange år på en måte nærmet meg dette, men da tenkte jeg, det jeg skal gjøre nå, før jeg takker deg for godt, det at jeg skal vise at det går an å lære hvordan man skal håndtere et menneskesinn. Hva var det som var vendepunktet da? Når du har vært 45 år i samme, skulle du tro da at da er det veldig vanskelig å komme ut av det, både som profesjonelt, at liksom hverdagen går, pengene ruller inn, ja. Men det var det et eller annet på en måte som ikke stemte inn i det? Nei, du... Det var jo det, noe som ikke stemte. Det var sånn gradvis ubehag med at det er 8 milliarder mennesker på jorden. Og dette var helt konkret erfaring jeg gjorde. En av mine nærmeste medarbeidere nå, eller en av de som jeg, ja, en som jeg jobber veldig nærmest, som heter Helge, han var min, da het jeg jo klient, for 15 år siden. Okay. Og så gikk han til meg og med familiegreiene sine og skilsmissene sine, sånn som alle andre folk gjorde. Og så gjorde vi veldig mange ting sammen. Vi var for eksempel på en veldig lang seiltur, altså sånn over 3 uker liksom over havet, som en del av et terapeutisk opplegg egentlig, en mannsgruppe som jeg holdt på med. Og alle de gutta som var på den turen, de sa jo, men Kaspar, du begynner jo å nærme deg 70 år. Nå dør du snart. Hva skal vi gjøre da? Vi har ikke, og det er ikke fordi de var avhengig av meg, det var ikke det de ville si. Det var fordi at den kunnskapen som de hadde fått av meg, den kunnskapen mente de at det var latterlig dårlig distribusjon på. Helt sånn håpløst opplegg, liksom. Hvordan da? Nei, altså, hvem er det det rekker frem til da? Ja. Hvis du, ikke sant, som terapeut, hvor mange klarer du å møte om dagen? 3, jeg klarte sånn maks 5 egentlig. Når jeg hadde 6, så var jeg helt på trynet, da var jeg helt kjørt. Når jeg hadde 5, synes jeg det var veldig mye. Når jeg hadde 4, synes jeg det var mye. Når det var 3, så begynte det å bli menneskelig. Ja. Så de som kom først på dagen, de fikk den beste samtalen? Det kan godt tenkes, ja. I hvert fall... I hvert fall er det jo veldig krevende å sitte mange timer hver dag med mennesker veldig nært, med veldig indre samtaler.
Altså det veldig givende også, skal ikke stå på det, men... Men summen at i løpet av en uke så har du møtt 20 mennesker da. Ja. Og det jo i et 8 milliarders perspektiv en veldig liten promille. Mm. Det var det de mente da. Og så jobbet vi masse med hvordan kan, ja, men hvordan skal, kan vi spre dette på noen måte som mer effektiv enn å drive med terapi. Og det i det hele tatt terapeutisk? Ja. Det helt tatt, holder vi på med det vi holder på med i livet vi mennesker? Altså har vi vondt, sånn som vi har vondt, fordi vi syke? Det jo det store spørsmålet, ikke sant? Og mitt svar på det jo nei. Det finnes nok noen, men det jo forsvinnende få i forhold til de som kommer inn i helsevesenet og ikke kan få hjelp uten at de syke. Mm. Det jo en sånn kritisk problemstilling som jeg synes det rimelig å... at man nærmer seg jo den, mm. at vi lever i et samfunn hvor du må ha en diagnose for å få hjelp. Og da, å få en diagnose det samme som å bli sykeliggjort. Mm. Jeg vet ikke om du har noen, men jeg har jo noen, for eksempel. Jeg har en, ja. Jeg har hatt flere. Ja. Det et begrepet som jeg har sett kommet opp siste årene, som heter terapikultur. Er det liksom innenfor dette samtaleemnet her? Og i det, så, uten at jeg sånn satt meg inn i, så har jeg en sånn følelse at det, er det hele dette terapispørsmålet, er det en sånn balanse mellom mennesker som da er hjelpesløse, rådløse, og trenger, da, liksom, og trenger noen til å hjelpe seg med sine problemer, og eksternalisere det, for liksom, jeg får ikke gjort noe. Versus den biten som kanskje, hvis jeg har skjønt riktig hva du vil fram til, og som kanskje er erfaringen gjennom alle disse årene med samtaleterapi, at det eneste måten å få fikse folk på er at de fikser seg selv. Ja. Det bare, det du som har det vondt, og de aller fleste av oss, den tradisjonen vi lever i, jo at det noen som skal hjelpe meg å slutte å ha det vondt. Ja. Og det som egentlig var beskjeden min også da jeg var terapeut, at du kan bare glemme at livet skal slutte å gjøre vondt. For livet gjør vondt, og du må lære deg å håndtere det som vondt. Ikke å bli kvitt det som vondt. Mm. Du kommer til å bli skuffet, for til slutt så nærmer du deg døden. Veldig sannsynligvis gjør det vondt for nesten alle mennesker. Det liksom noen få som kanskje har klart et helt avklart forhold til døden. Da. Mm. Så det gjør vondt, liksom, livet. Livet skal gjøre, men skal det gjøre mest vondt hele tiden, bittelitt? Eller skal det være perioder hvor, ja. Så som vi sa før vi begynte her nå, så er det sånn, jeg har sånn, altså, følt sånn følelse at det er sånn 20- og 30-årene, så reer jeg bare på en sånn komfortbølge, veldig lite motstand, ja. Ingen... dødsfall i familie, ingen tragedier, barna var lykkelig, alt gikk liksom på skinner på sett og vis. Jeg husker at jeg kjente at jeg var veldig urolig, eller sånt, men jeg levde veldig innenfor en liten boks også, ikke sant? Mm. Det var jo sånn der som... Jeg hørte ikke helt hva du sa. Sa du jeg var ikke urolig, eller jeg var urolig? Veldig lite urolig. Du visste i hvert fall ikke om det, at du var urolig. Nei, altså, jeg kan ikke huske at jeg kjente noe særlig på det, men også, samtidig så var det også... paradoks i det at jeg hadde kanskje sånn, når jeg ser tilbake på det, en veldig fin livsperiode, veldig rolig, ikke noen problemer, ingen store tragedier. Samtidig hadde jeg kanskje den perioden i livet hvor jeg har utviklet meg selv aller minst, og jeg stagnerte aller mest. Strålende innledning også. Ja, ja. Den er innertid for meg. Mm. Ja, den er det. Når du spør om man skal ha vondt, så det korte svaret på det jo ja. Ja. Fordi at veien til utvikling, veien til vekst for mennesket, går gjennom smerte. Mm. Det skal liksom... jeg spise interiøret på dette kontoret her på. Og det er sant. Mm. Mm. Men hvorfor er det sånn? Og hvorfor er du så sikker på det? Jeg vil se hvor vi skal... hvor vi skal starte. Det er sånn fordi at menneskesinnet... Vi kan starte der. Mm. Menneskesinnet har... det er en fryktstyrt mekanisme. Og denne fryktstyrt, altså det er jo ikke bare det, for menneskesinnet, egentlig menneskekroppssinnet er en veldig svær greie. Det er den vi deltar i livet med. Med på det? Mm. Men den har noen dominerende og uundersøkte, i liten grad undersøkte egenskaper eller tendenser. Og en av dem er at vi er, vi er oppsatt og besatt av å overleve. Mm.
Og vi har veldig sterke automatiske mekanismer for å overleve, og de kjent som fight, flight og freeze. Og det som ikke så kjent at når menneskekroppssinnene i altså i en redd eller urolig tilstand, så fight, flight, freeze, altså overlevelsesmodus, i en viss grad aktivert. Mm. Jeg tenkte at hvis du veldig redd, så det veldig aktivert, ikke sant? Men hvis du litt redd hele tiden, eller stressa, som et annet ord for redd, så det aktivert i en litt mindre grad, men det aktivert. Det som kostnaden ved å ha et overlevelsesapparat som aktivert, det at du mister tak i ressursene dine. Fordi at de ressursene du får, de overlevelsesressursene. Det jo på en måte de adrenerge ressursene, ikke sant? Løpe fort og slå hardt, og, eller ligge helt stille og la som man ikke lever. Mm. Mens fantasien din og kreativiteten din og humoren din og roen din og intelligensen din tilsvarende tatt ned. Ja. Så jeg, på en måte, det vi snakker om nå, det på en måte hovedinnholdet i mitt liv, og det å prøve å formidle det, at grunnen til menneskehetens bedrøvelige tilstand at menneskeheten redd, og det for at menneskesinnet redd. Og for slik får vi ikke tak i noe annet enn repetitive mønstre som maser og maser om at vi må bygge vindmøller. Men for det vel liksom på langs man skal ha, hvis man også blir helt sedat og ikke har noe frykt eller ikke har noe uro i seg, som at man bare helt flat, det jo, dit vil man jo heller ikke. Nei. Og så det kroniske som man også skal unngå, så man skal ha en sånn sunn porsjon av stress for å komme seg framover, samtidig som man har nok ro til å kunne liksom, hente fram kreativiteten og humoren. Og så finne den her balansegangen der, eller der? Ja. Har jeg skjønt riktig da? Ja, min påstand at du kan ikke velge det, liksom. Du vet i veldig liten grad når du fryktstyrt. De fleste mennesker, det det som gjør at dette her sånn veldig fint område for eksperter, helseeksperter for eksempel. Fordi at menneskene vet ikke noe særlig om hvordan sinnet deres fungerer. Mm. Det på en måte, det det som jobben til en terapeut, å lære noen om sinnet deres og hvordan det fungerer. Fordi at vi vet ikke selv, vi tror jo vi vårt eget sinn. Men ikke sant? Jeg denne kroppen, tror vi. Stemmer det da? Det ikke det? Ja, så, ok, la oss ta det som hypotese at vi denne kroppen. Mm. Da begynner vi eliminasjonsmetoden. Hvis du måtte sette av den ene armen, var du mindre deg da? Fristende å si ja, det. Sånn, at man så kan godt si at man mister litt av seg selv, men jeg skjønner hvor du vil, at det er vel ikke så veldig mye som forandrer seg, annet enn at jeg blir litt funksjonshemmet. Ja, men fortsetter du å være deg? Ja, men du må kunne si det, ja. Ja, hvis du tar begge armene, fortsetter du å være deg da? Ja, jeg vil jo tro det. Hvis du tar begge armene og begge beina, fortsetter du å være deg da? Ja, det godt... Jeg vet ikke. Jeg vil tro det. Ja. Hva vil det si å være meg da? Det jo det gode spørsmålet, ikke sant? Ja. Hva vil det egentlig si å være meg? Hvis jeg var baseballkaster og fotballspiller, og det var alt jeg var, så hadde det vært veldig lite igjen av meg hvis jeg mistet armene og beina. Hvis hele mitt liv... Men hadde det vært lite igjen av deg, eller hadde det vært lite igjen av det livet som du kjenner? Det siste, ja. Ja. Jeg hadde en gang en... Da kalte det pasient som kom til meg fordi vedkommende hadde en schizofreni-diagnose, og den personen sa til meg, jeg føler meg så veldig splittet, det akkurat som det, jeg mange forskjellige personer avhengig av situasjonen. Mm-hmm. Kan du hjelpe meg? Og så sa jeg bare en veldig enkel ting til den personen, jeg sa, hvem det som erfarer denne splittelsen? Ja, det meg, sånn. Ok, kan du flytte oppmerksomheten fra alle de stemmene som oppe i hodet ditt, og disse følelsen av at alt skifter, for det gjør det jo, til det som ikke skifter, nemlig deg. Og det er klart at det et vanskelig spørsmål, fordi at man har ikke fått det før. Mm.